Hvad er det her? Hvad er det? Pikachu, er det det, de kan kalde os? Pikachu? Ja. Hvor er vi igen? Det er noget, der er venstre. På YouTube-kanalen her. På YouTube-kanalen? Nej, vi har YouTube-kanalen her. Steven og Co. Hva er det som skjer i dag da? Sykkeløp. Skal vi ut og sykle? Nei, vi skal ikke sykle så mye, men... Gå ut og lage noe liv. Da er det jo den store Tour of Norway. Som tilfeldigvis kjører gjennom Lyngdal. Tour of Norway. Tour of Norway. Tour of Norway kjører gjennom Lyngdal i dag. Og selvfølgelig så vil du ikke så høy mye lyst til bilen merke til. Og derfor har vi rigget til et sabla show. Hva er det med på menyen i dag, David? Hva skal folk få lov å se? Nei, det er jo litt musikk og litt sånn flagg. For nå har vi faktisk også ordnet aggregat og et sabla anlegg. Så det skal godt gjøres at ikke dere får sett noe på direkte sendinger, eller får hørt noe om dere, fordi at det blir vilt, altså. Det blir vanvittig gøy da å se om vi kommer på TV. Og vi skal faktisk prøve to ganger. Nå kommer de både i dag, skal de sykle forbi, og så skal de sykle forbi i morgen. Så vi satser på at det er på en de to ganger at vi i hvert fall får noe TV-tid. Så kom ikke på TV i dag, så må vi rett og slett bare kjøre på enda hardere i morgen. Da er vi oppe her der vi skal stå. Så her, her kommer syklisterne forbi. Under her. Kommer de rundt her. Og her blir det jo mye stigning og sånt, så det, det kommer til å ta litt tid. Og da er det godt at vi kan være motiveret i dag, ikke det? Gi de litt motivasjon før de nå skal videre mot Lindesnes. Så hva gjør vi nå, David? Hva er vi først og tenker? Nå skal vi ha hengeren. Så tar vi litt av hengeren bak her, ja. Da tenker du å kjøre frem nå. Da skal DJ David starte aggregatet. Good luck. Vil han klare det? Mot alle odds. One eternity later. Ikke bare, men bør ikke ha det på 100. Ja. Etter Lyngdal, og hva heter det for noe her? Selina Ingebrigtsen. Nei, hva heter bakken? Sorry, en gang til. Hva heter det? Hva heter det her? Skamrådbakken. Ja, jeg vet det, men det er bare for hodet å si det. Så må folk juble. Og så må de juble litt. Ja! Lyngdal, og her heter det også Skomrak. Det var litt av en gjeng dere har samlet her. Ja. Har dere vært her lenge, eller? Vi har stått her litt. Dere har stått her litt? Ja. Og kommer klart syklisten? Ja, vi er veldig klar. Det er bra. Ja. Og er det Pikachu? Er det det de kalles? Pikachu? Ja. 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 Hva gjør du inn i det? Det er bare vinterer. På YouTube-kanalen her. På YouTube-kanalen? Nei, vi har YouTube-kanalen her også. YouTube-kanalen, ja. Steven og Co. Ja,
Ja, ja, Steven og Co, det er altså YouTube-kanal, og du da, hvem er du? Hva som skjedde der? Må vi legge ned alt? Nei, nei, det var så bra. Det var bra, ja. Nei, ja, ja, det er bra. De var halvveis mellom Farsen og Lyngdal nå. Så det begynner å nærme seg. Så hvis du skulle tippe, når er de her da? Sånn. Halvtime, eller? 25 minutter, halvtime. Nei, ok. Nå har vi stått her i mange timer nå, så det blir spennende å se hvor lang... Jeg lurer på hvor lang tid det tar før alle er forbi. Men det er veldig samlet og spredt. Ja, det, ja det, jeg tror det er litt spredt nå. Her er vi der Dag Otto stoppet i stad. Vi er tilbake fra første dag på rittet. Det var jo en stor suksess, David, det. Ja, det vil jeg si. Både helikopter og Dag Otto fikk vi. Men vi er jo ikke ferdige med det, vet du. For vi skal videre i morgen. I hvert fall i morgen, så må vi se om vi tar en dag til. Men vi er skikkelig i ritt folkefest, må du se om. Vi har fått mye tilbakemelding da, fra folk. At de har sett dere, og i aviserne, og ja. Så det var skikkelig bra PR-stil. Flotte bilder fra nydelig natur og underlige møter mellom Dag Otto Lauritzen og det norske folk. Oppskriften på Tour of Norway er den samme også i år. One for the money, two for the show, a three when it runs out, go, can't go, don't you? Come on, set the money, slow, slow. Og dermed var tonen satt for andre etappe av Tour of Norway som startet i Kvinesdal, snei gjennom Farsund før Sørlandssmaragden Lyngdal står for tur. Og er det Pikachu, er det det de kalles? Pikachu? Ja, Alexander Kristoff er ikke på Pokémon-jakt, men på utbryterjakt når rytterne vender nesa mot Mandal. Da er vi oppe i kors. På dag 2 av sykkelrittet. I dag har vi, og nå har vi selveste Markus Fisken. Nå er ikke jeg på skolen her, for nå er det helgedag, så nå har vi fri hele gjengen her. Er du klar for å komme på TV? Ja, det kommer jo Pikachu, så det er ikke så veldig TV. Men det er veldig inn med den Pikachuen. Mange som er stoppet her og lurer på hva det er med denne. Så jeg er jo meg og David nå og denne sponsoren på Krøft. Er det noen sponsing på gang? Ja. Så det er bare å se fremme på gang. Jeg kommer til å kjøre Givestoy giveaway med noe banan, med noe bøffer og noe litt jæss i dag. Jeg prøver å stabilisere med litt av hvert. Skal vi ha den der? Nei, den må på toppen, hvis ikke så gjeng de jo gjennom. Er det dumt? Ja, sånn nå gjeng det. Det var veldig god shit. Nå er det jo snart jul. Så nå må vi få med... Det er faktisk bare 6 måneder til nå i morgen. Kom her! Kom med Dag Otto. Hey, der er Dag! Oi, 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 shit. Jeg skal ikke snakke med åkne. Vi var litt for sent ute. Ok, er du klar, Pikachu? Ja. Og der har vi selveste T-Rex. Nå er det bare minutter. Er du klar, Håvard?
alle endelig kom forbi. Hvordan var det å være inne i Pikachu? Ja, koselig, men det ble litt varmt. Litt sånn headslag-vibes. Det gikk bra. Koser meg med en tørst akkurat nå. Viktig det å kose litt med noe godt. Godt i glasset. Nei, det var forferdelig å ha inn i den der nissen. Det var bra stemning, men det er jo fort over da. Ja. Vi sykler for fort, rett og slett. Det var kamera på en av motorsyklene. Så kan vi sjekke etterpå om vi kom noe på TV. Men uansett så er vi godt fornøyd med... Sannsynligvis kom vi på storyen, på Instagram-stories, til alle teamsene. Og alle teamsene filmer Akios. Skal du ha noe å se det siste ord? Like, kommenter, subscribe. Og så ses vi i neste video. Og vi må ta en sånn sammen, peace out. Alle fire. 3, 2, 1. Peace out.